Yes, da det min tur. Simen Valmin her i IT-teknologiselskapet Veni. Vi har et spesielt fokus på eiendomsbransjen. Vi har jo ansatt energirådgiver nylig og kommet til å få flere av de. Som dere ser her, så er vi opptatt av bærekraft. Så når vi reiser rundt i Stavanger-området, så er det med kite, selvfølgelig. Sammen med Smedvig Eiendom så jobber vi med et konsept som vi kaller for Life at Work. Dette er digitale leietagertjenester som vi ruller ut i deres eiendomsmasse. Hensikten med denne løsningen er at leietageren skal få en mer effektiv og enklere hverdag. Og det gjør vi med å samle en lang rekke tjenester. Det skal bli et lite univers etter hvert. Men vi begynner med 1-1, og så bygger vi dette videre. Det er alt fra banale ting som administrasjon av fakturering av delte kaffemaskiner til felles lagerløsninger. Vi oppretter en carpool, firmabilordning, sånn at den slipper å ha det på egen hånd. Og så ser vi også generelt på mobilitetsløsninger, og nå skal jeg gå nærmere inn på en av de områdene vi har fått støtte fra Enova til å utvikle videre. La oss huske litt på utfordringer som er i bransjen i dag. Det blir færre og færre parkeringsplasser tilgjengelig for bedriftene. Det er mange som synes det er kjipt å kjøre buss. Enda kjipere å sykle. Det er mulig det er ekstra lagt disse overskriftene, men det er basert på virkelige hendelser. Og så har vi sykefravær da, som koster 2000 kroner per arbeidstaker per dag. Og dette er ting vi ønsker å ta tag i. Vi jobber da med å rulle ut en bonusordning for å ta de rette valgene i denne Life at Work-plattformen vår. Og de rette valgene det er valg som reduserer transportkostnader, reduserer klimaavtrykket og sykefraværet. Og det vi ser på det er jo alternativer til å kjøre egen bil til jobb. Det kan være sykle, løpe, gå, bildeling og kollektiv transport. Som har mange andre fine fordeler med seg i tillegg. Luft i vind i hår, gode samtaler på bussen eller i bilen med kollegaen. Måten vi ønsker å insentivere på, det er å gi belønning til de som velger de rette måtene å komme seg til jobb på. Det har med penger å gjøre. Det pleier jo å fungere. Berømmelse gjennom gamification av den løsningen vi setter opp. Og selvfølgelig den gode følelsen du kan kjenne på når du vet du er med og bidrar til redusert klimaavtrykk med måten du reiser på. Så la oss ta et lite case her. Vi ser på en bedrift med 100 ansatte. De betaler i dag for parkering. Vi regner med at de kan redusere fra 70 til 50 parkeringsplasser. Det sparer bedriften for 160 000 kroner per år. I dette eksempelet så legger de 40 000 kroner inn i denne belønningspotten. Vi tar også utgangspunkt i at de ønsker å bidra til redusert sykefravær gjennom å betale treningsavgift for ansatte gjennom hele året. 500 kroner måneden ganger 12, 6 000 kroner per år, 600 000 for hele bedriften. Så totalt så har de da 640 000 kroner i denne potten som man kan dele ut til de som er med og bidrar. Eksempelet for dere da, hvis dere deltar i denne løsningen. Det at du får 1400 kroner per år hvis du sykler eller går. Da. Du vil også få maksa ut på treningsbudsjettet, du får 6000 kroner for det. Og så har vi den fantastiske delen her, at den sparer 35 000 kroner av egne midler på å la bilen stå hjemme. Og det er jo også noen mennesker å visualisere, sånn at den blir motivert over å se de innsparingene. Totalt 42 000 kroner i året, som kan være med å insentivere. Dette ble jo utviklet som en applikasjon. Der en kan se på hva en har bidratt med innenfor transport, en kan se hvor mye penger en har opptjent, en kan se hva treningseffekten en har fått, hva CO2-reduksjonen har vært med å bidra til, og så kan en jo sammenligne dette med kollegaer som en har konkurranse med, kanskje har en konkurranse mellom forskjellige bedrifter i bygget en jobb i, så det er mye gøy vi kan få til der fremover. Og så har det jo vært snakk om det kommersielle potensialet. Dette skjer jo ikke hvis Veni ikke tjener penger på det. Så vi har satt opp et lite regnestykke her, der vi har sett over 5 år klar for 150 000 arbeidstakere med på dette. Med den modellen vi har satt opp, så tjener vi akkumulert 270 millioner kroner i den perioden. Og hvis vi ser på de samfunnsmessige effektene av dette i tillegg, og besparelsen for bedriften, så tipper vi nå milliarden, og da har vi løst oppgaven for dagens sesjon her, om å knekke milliardkoden. Og så er det bare mange løsninger vi har inne i Life at Work, så dette kan bli spennende fremover. Tack för mig.